Hva jeg forbinder med Raufoss? Hunnselva? Fisking midt i sentrum? Jeg bor her, og jeg jobber her. Raufoss? Var det ikke der vi hentet valpen vår? Jo. Gode shoppingmuligheter. Boligutvikling. I think of aerospace engineering in the forest. Da tenker jeg på kulturskole og teater og musikkliv. Tur og friluftsmuligheter. Når jeg hører ordet Raufoss, tenker jeg liten by med store muligheter. Typen til venninna mi, Aina, spiller fotball på Raufoss. Raufoss, en av de skjønste plassene om å arbeide i verden. Hvordan kan det ha seg at folk over hele kloden, til og med ute i verdensrommet, har et forhold til Raufoss? Kan det skyldes at jinten henter kvalpen sin der? Eller at typen til Aina spiller på Raufoss? Nei. Vi må nok tilbake til slutten av 1800-tallet. På slutten av det 19. århundre så var det jo betydelige nasjonalistiske strømninger i hele Europa. Og det var der også i Norge. Og det var jo denne ledende intelligensiaen med forfattere og høyrestående personer i samfunnet som var drivkraften bak det. Så man så for seg at det skulle bli en løsrivelse fra Sverige i unionen, og så bygde man opp det, blant annet med at man hadde lov til å ha et eget forsvar, og så for seg at skulle man ha en sikker forsvarsindustri, så måtte den plasseres på andre plasser enn i Oslo og oppe i Maridalen, som var litt senteret den gangen. Valget faller på Raufoss, og patronfabrikken viser seg å bli innledningen til en fantastisk industrihistorie. En historie om et folk med sterkt engasjement og ståpåvilje, om suksesser, kriser og evnen til å tenke nytt. En historie om å vekse seg stor og sterk, og bli anerkjent og ettertraktet over hele verden. Fra å være en patronfabrikk med 90 menn, som leverte ett produkt til én norsk kunde, har industrimiljøet på Raufoss vært stort og sterkt og framoverlent. I dag har Raufoss Industripark 2500 ansatte og er verdensledende på robotisert og automatisert teknologi. De 50 teknologibedriftene skaper og ferdigstiller flere tusen forskjellige produkter til store kunder i Europa og resten av verden. Hvordan kunne dette skje? Har Raufossingen et helt unikt DNA? På Raufoss så gjør vi om totninga til verdensmestere. Og de gode fagmiljøene vi har er så attraktive at det søker seg folk hit fra hele verden. Så når vi for eksempel søker etter rakettforskere, så kommer de fra de beste miljøene rundt omkring i de landene som driver med den slags. Fantastisk team som vi har her og nå, bak oss også på Raufoss. Det kunne ikke gå galt. Nei, det kunne ikke det. Og når det gjelder kunderelasjon, så er den så tett og god i utviklingsfasen at vi allerede da legger grunnlaget for sikre og gode produkter som det sjelden blir noen konflikt eller misforståelse rundt. Og vi tror at totningen og raufossingen er lite kjent som så attraktive som de er ute i den store verden. Men historien om raufossindustrien er også en historie om motgang og kriser. Endringer i etterspørsel og endre plutselige nedturer. Men så er det nå en gang sånn at i krisetid blir vi tvunget til å finne nye løsninger. Og nettopp denne evnen til å tenke nytt og ikke gi opp er sterk i miljøet på Raufoss. Det å gi opp er et ukjent fenomen. Vi driver på det, vi får det til. Det kan jo på en måte ikke overdrives hvor viktig folk er. Altså vi prater om automatisering, vi prater om teknologier, vi prater om markeder, men ingenting av det som vi har av teknologi, det vi har av kompetanse og det vi har av bygninger og utstyr, det er jo, kan jo kopieres. Altså vi har ikke tilgang på noen spesielle maskiner. Dette du ser her som viser litt av framtidens industri, der finner du jo mange andre plasser også.
Det er folka som gjør forskjellen på om du lykkes eller ikke. For å være global konkurransedyktig, så må man også være konkurransedyktig på pris. Det er ingen som er interessert i å betale dobbelt så mye for en bil fordi at den er produsert i Norge. Så man må hele tiden jakte på mer effektive måter å produsere på, og det har vi i vårt DNA her på Raufoss. Vi er spesielt gode på teknologi og teknologiutvikling. Der har vi vært lenge gode. Grunnen til at vi er gode på det, det er at vi har tatt gode strategiske grep historisk. Vi har valgt å utvikle et industriområde langs teknologi og langs forretningsutvikling. Det gjør at når vi ser fremover, da er vi relativt uredde. Dette har vi vært borti før. Dette får vi til, er gjennomgangsmelodien. Og den gjennomgangsmelodien er smittsom. Hvis vi begynner med det motsatte, dette går ikke, dette får vi ikke til, da får du en helt annen spiral. Her på Raufoss industriområde er det en spiral som går at vi historisk har lykkes, og vi skal også få til dette her fremover. Ingenting kan egentlig stoppe oss, gitt at bedriftene vil satse på oss, og gitt at vi har kompetansen til å komme gjennom internasjonalt. Og det har vi. Det er en stolthet og det er en passion bland folket for å gå på jobb i industriparken rent generelt. Og det er med til också å gjøre at Raufoss-industrien lykkes på det viset som man gjør internasjonalt. For mange olika bedrifter, både norske, skandinaviske og internasjonelle, så har det vært naturligt for dem at søke seg til kunderna der kunderna finns. Men her har man haft en lokal patriotisk koppling, där man varit tydliga med att det är här vi ska satsa. Så man har mer eller mindre på så sätt tvingat hit kunderna mer än tvärtom. Och det i sig är väldigt unikt och det är en stark egenskap som vi har här. Den här innovationen, den höga teknologin, sammanhållningen som den här kommuniteten har, det gjorde den här platsen så spännande för mig. Det är få ställen där du på förmiddagen kan ta dig ett dopp i Mjösa. På eftermiddagen så kan du vara på en fjälltopp. På kvällen så kan du sitta på en bar. Och det är... Jag älskar den här platsen. Hvis det er noe vi ønsker at folk skulle vete om virksomheten, så er det ikke hva som foregår inne her, men hvilken betydning industrien på Raufoss har for lokalsamfunnet. For det er altså, vi genererer, en ting er at det er arbeidsplasser, men det genererer også eksportinntekter, som er grunnlaget for den norske velstanden. Industriparken har betydd veldig mye for Vestre Toten, og betyr veldig mye for Vestre Toten. Med all de arbeidsplasser og skatteinntekten så har vi kunnet investert i idrettshaller, brandstasjon, i skoler, som har gitt at vi blir en kommune med befolkningsvekst, og da hadde vi ikke klart uten industriparken som ligger her på Raufoss. Fra eiendomsselskapet sin side så ønsker vi at industriparken skal være med og sørge for en kraftig utvikling av innlandet. Vi har 50 bedrifter her i dag, og vi skal legge til rette for at de kan utvikle seg videre. Vi jobber med en reguleringsplan som åpner opp for 300 000 nye kvadratmeter og hele 250 dekar med utbyggingsareal, hvor vi skal få plass til mange nye næringer og mange nye arbeidsplasser. Alt i alt så håper vi at dette her skal være et kraftig bidrag for at vi skal få til den vekst og utvikling som målsetningen tilsier for hele innlandet. Hvordan hadde Raufoss sett ut i dag?
Hvis industrimiljøet ikke hadde slått rot og skapt arbeidsplasser til flere tusen mennesker, hadde vi likevel vært i administrasjonssenteret for Vestre Toten? Hadde vi hatt fire skoler? Hadde vi hatt mange nye shoppingmuligheter, boligområder, kulturliv eller fotball? Hadde vi da vært i byen på Toten?